Vi skal gå gjennom fredagens V65-omgang på Biri, og I en omgang hvor det kanskje ikke var så lett å finne noe holdepunkt, Jørgen, så velger du å stå på nummer 2, King & Swing, I den andre avdelingen. Ja, det blir en sjanse å ta. Det en meget fri en V65-runde, synes jeg I hvert fall, og holdepunktet mitt, det blir nummer 2, King & Swing, som grundlagsmessig da, står veldig fint inne I løpet her. Dette løpet fjerde sist, en grunndivisjonsfinale, hvor det Master Dupin som vinner foran Red Bar, men se på Knut Arne Gødegård I blå drakt som kommer ut I banen her, blir fjerde I denne finalen, altså en V75-finale, vant jo et V75-løp I vinter King & Swing, han har hatt en liten pause nå, prestasjonene på slutten var ikke så bra, fått en pause, fått litt trening nå Knut Arne Gødegård, han melder om et offensivt opplegg, King & Swing har vist tidligere at han bra fra start, så jeg sjanser litt på at han kommer seg til T-Tag King & Swing, og Da ser jeg ikke helt hvem som skal lage noe tempo I løpet, og kommer han så forbi nummer 1 Broadway på startsiden, så det snakk om en fin mulighet. Så I en vriende omgang så blir det mitt holdepunkt. Mm. Men fort der nøkkelen ligger kanskje, Broadway på startsiden, som du sier. Ja, helt klart. Broadway var veldig fin I sin debut for Kristine Kvasen, men jeg litt usikker på hvor mye det egentlig var igjen på tanken for Broadway sin del, og ja, King & Swing står med nesten 100 000 mer på konto, så det opp litt motstandsmessig for Broadway sin del. Mm. Vi tar en liten sjans, og så går vi til V65-5-9 Lauvås Emma. Vist fin form, det favoritten din I løpet? Ja, det det. 9 Lauvås Emma som kommer med veldig fin form, og vi kunne godt kalt det en utgangshest også, for det min klare favorit I V65-5. Vi ser at leggene I blå-hvit drakt kommer I fjerde spor her med Lauvås Emma, og det går mot seier. Dette nest sist på Leangen, hvor hesten traver 28, men utrolig nok så hun ikke først på streken I det løpet her Lauvås Emma, for på siste centimeteren så kommer Spangtrum forbi. Et av de javneste målfotene vi har hatt I år, men formen fin på Lauvås Emma, sist på Øktaren, så det ble et vanskelig løp, og det ble umulig å hente noe til slutt for Lauvås Emma, men gjorde uansett et fint løp. Sprint, bakspor, det ikke enkelt, men såpass bra form nå, og skal helt klart regnes med en fin vinnemulighet vil Lauvås Emma tenke seg redd opp, og det ikke noe minus. Nei. Sprint og bakspor, det det også for Ti Marchetti I finalen, men det kan kanskje bli litt tempo, litt kjøring om teten her. Her blir det kjøring. To support kindness, veldig rask fra start. Fire av Øynas Julius pleier alltid å være med I tettkampen. Fem always on time da, som kommer med en voldsom dårlig programblad nå. Spennende å se hvor always on time står enn nå. Han har ikke tid til å røre vekk noe mer nå. Always on time bra fra start, og så varsles det om at det blir offensiv offlegg med nummer 6 place your bet, og dermed så tror jeg at det kan åpne seg for nummer 10. Marchetti, som vi ser sammen med Hans-Wilhelm Storås, kommer midt I banen her. Lyseblå drakt på Hans-Wilhelm Storås. Det Jevgenij Lavek som sprinter inn til enkel seier her. Men jeg synes avslutningen til Marchetti var bra. Blir det ordentlig tempo på løpet her, da kommer han inn I matchen Marchetti, og han har ofte fine avslutninger å by på, så det blir mitt objekt I denne runden her, og for de som skal spille I dagens dobbelt, så kan det fort være en hest man må ha med. Ja. Vi satser på tempo, og at det åpner seg for Marchetti, og så ønsker vi alle spillere lykke til.